Som kunstner så har jeg ikke så veldig sentimentalt forhold til liksom, malingstubene. Når den blir tom, så er de tom, og så går den ved søpla, og så går jeg og kjøper den i. Jeg er ganske tom nå, gitt. Det som er kjipt er når du går tom for maling, og så har du ikke noe mer av den fargen. For da må du enten bare bestemme deg for at du ikke skal bruke den fargen, eller så må du gå ut og kjøpe mer maling, og bare la oss innse det. Vi har ikke noe lyst til å gå ut. Men jeg har en historie, og det er historien om den her tuben. Jeg er så heldig at jeg har kjent 6 av mine 8 oldeforeldre, og sistemann som døde i 2007. Det var min oldemor. Siste, la oss si, 5 årene av livet hennes, så brukte jeg å si til foreldrene mine, her er penger, ta og kjøp julegaver til oldebarna mine. Det er veldig praktisk, for da kunne foreldrene mine si, hva ønsker dere? Og så kunne vi si, jeg ønsker meg hva det nå er. Og så fikk vi rett og slett det fra oldemor. Det kan ha vært den siste jula før hun døde. Så ønsket jeg meg maling, og jeg fikk maling. Jeg fikk en stor tube med cyan, en liten tube med gult og en stor tube med magenta. Og nå ler jeg da. Inntil nylig så har ikke jeg brukt så mye magenta, fordi jeg stort sett jobbet med grønt og gult og blått. Og veldig sjeldent lilla og oransje, og for så vidt rødt eller rosa. Så den tuben, den siste tuben, som er i hvert fall en 7-8 år gammel, den har jeg først brukt opp nå, typ i juli eller juni. Jeg har ikke klart å gi slipp på den. Jeg har hengt den opp på Wall of Stuff. Det er så sentimental som jeg klarer å bli. Og malingstuba. Og det er veldig, veldig lite igjen. Vi ser om vi får presse ut litt i denne. Og problemet var ikke at denne ble tom for, å nei, nå har jeg ikke mer magenta maling. For jeg mener magenta finnes i, ja, jeg har mer magenta maling. Men det var det at akkurat denne tuben ble tom. Og jeg mener, jeg har veldig mange andre minner etter oldemora mi. Det er jo mange ting som jeg husker, mange ting som jeg har fått en gang, og sånn. Men jeg vet ikke hvorfor denne, som ikke hun har vært ute og kjøpt en gang, er så sterk for meg. Jeg mener, det er faren min som har vært og kjøpt den. Så får den her plass på Wall of Stuff. Mens jeg står her og måler, så kan jeg late som det var oldemor som var ute og kjøpt akkurat denne tuben, og at når akkurat denne tuben henger på Wall of Stuff, som er der, så kan jeg på en måte ha litt av og her. På en måte.